Hallo! Mottok 2 sånne i posten i dag. En til hver av sønnene mine. Det er en superslide, laget av produsenten Geeker. Men det her skal tydeligvis være utrolig populært. Det er vel en slags TikTok-trend, tipper jeg. Har tydeligvis fått versjon som alt står på japansk eller kinesisk. Jeg er usikker. Så la oss åpne den. Det her skal være et slags slide-spill. Det er også en app du kan laste ned. Kommer ikke til å gjøre det nå. Det ser ut til å være en skjerm her. 3 knapper. Brikker. Instruksjonsmanual. Som alt står på gresk for meg. Bare en QR-kode. Det er vel for appen, står det. Etter det jeg har skjønt, så må du ikke ha appen for å spille der. Det er ifra 6 pluss. Veier 174 gram. Så har du 2, 4, 6 ekstra brikker. La oss prøve det der. Se om jeg er smart nok til å skjønne hvordan dette funker. Kommer uten batteri. Drives med 2 AA-batteri. Må holde knappen nede for å slå den på. Så skal du visstnok legge opp, det er jo gjenskinn her, legge opp brikkene slik skjermen viser. Og målet er vel da å få den røde brikka hit. Så vi får prøve da. Trenger tydeligvis flere gule brikker. Godt det følte meg da. Sånn. Skal vi se da hva som skjer. Ja, den var jo enkel. Så er det neste level da. Legger den rett til veien. Jeg vet ikke om det har noe å si, men
er litt gøy da. Det blir sikkert mer gøy når det blir mer vanskelig. Sånn. Kult. Så ser det ut til at den funker som den skal. Det er magnetisk, de brikkene her. Men jeg tror ikke de sitter hvis jeg snur den. Jo. Hvor hardt sitter det? Ja, det sitter ganske bra. Oi, så flink jeg er. Hvis du vil videre i level fort, så er det tydeligvis bare å legge på den her. Og så går det sikkert an å trykke på... Ja, du kan skifte level med knappen her. Og gå tilbake i level. Level 11, nå viser den 2 ett-tall. Level 12, 1, 2, ja. Her skal du bruke 2 blå. Det er litt misvisende med at de blå er grønne på skjermen her, men... Det går bra for meg. Så til level 12, skal vi se om vi klarer den da. Det gikk jo ganske raskt. Så det var Superslide fra Geeker. Tommel opp for den. Unga kommer sikkert til å ha kjempemye gøy med det her. Kan hende jeg kommer til å stjele den iblant også. Vi ses!